hvorfor er du her i dag? Ja, hvorfor er jeg her i dag? Fordi at jeg ble invitert til å snakke litt om TV-produksjon generelt, og kanskje Abel Bergen spesielt, så det har jeg gjort nå i et par timer. Hva synes du om møte med elevene her på skolen? Du, det var morsomt. Man lærer jo så lenge man har elever, så å si. Det som jeg synes var kanskje spesielt med den gjengen her, var at dere var så utrolig flinke å spørre. Som gjorde jo at jeg ble penset helt av den lille disposisjonen jeg hadde. Men desto moroere å svare på ting dere var opptatt av. Så det var ganske gøy. Vi har jo startet egen TV-kanal, NGTV. Hva synes du om det du har sett så langt i dag? Ja, jeg så det mediepanelet, hva er det? Mediepanelet heter det? Ja. Det synes jeg var veldig morsomt, og det var rimelig profesjonelt, altså. Det var rimelig skarpt, og de analysene som ble gitt var helt på høyde med det man får ut av VG og Dagbladet, så det var moro. Kommer du til å følge med på NGV-TV? Jeg kommer til å sitte pæl. Finnes det en sånn betalingsversjon, eller? Sånn skal jeg i hvert fall følge med. Ja, nei, det er klart jeg må følge med på det.